er det i tillegg alligatorer. Så det er masse skilt rundt omkring med alligatorer her. Tørke bort svett. Det er så klamt at jeg blir helt gæren. Går kveld så kom vi frem og har drivet med dokumenter og innsjekking hele den kvelden egentlig. Lørdag kveld drev de med innsjekking. Creds til de. Håper vi skal dra på alligatorjakt i kveld. Ja! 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 Ok, så jeg prøver på en intro igjen nå, for det gikk jo ikke så veldig bra sist jeg prøvde. Hallo sammen, dette er Caroline. Så vi er nå i Jamaikas hovedstad, som er Kingston, der som Usain Bolt er fra, og Bob Marley var fra. Overfarten fra den Dominikanske republikk var på 2 døgn. Det var lite vind, lite bølger, og ingen dekning. Jeg har fortsatt ikke noen mobil dette her, så det må jeg få fikse etterpå. Jeg liker veldig godt Karibien, men det jeg savner da med at vi seilet i Europa var at det var mye lettere med datapakker og sånn, når jeg kunne bruke datapakka min hos Telia. Så slipper jeg å måtte drive og fikle rundt på å finne simkort og sånn. Og ja, forresten, denne videoen her er jo altså da sponsa av Telia, eller i samarbeid, eller annonse, hva du vil kalle det. Og dere som kjenner meg vet at jeg må gjøre litt ekstra ut av det, så vi kjører en reklamepause. Ikke en sånn der hopp over annonsen. En litt morsom en, så vær så god. Er du lei av dårlig kafé-internett? Ja. Er du lei av at samtalen kutter når du prøver å kontakte venner på ferie? Hallo! Hallo! Er du lei av at du må bruke fysisk kart for å orientere deg frem fordi du ikke har mobildata til Google Maps? Ja. Synes du det er kjedelig å titte på ingen internettilkobling? Ja. Er du som meg på febrilsk leting etter mer enn én strek dekning? Frykt ikke, jeg har løsningen for deg. Har du? Med Telia Ung kan du få en rekke datapakker som fungerer over hele Europa. Men det er jo helt fantastisk! Da skjønner dere kanskje at det var mye rettere for meg i Europa, da, for da hadde jeg den muligheten hos Telia. Foreldrene dine har sagt til deg at nå er du så voksen at nå må du betale mobilregningen dine selv. Da er Telia Ung tingen for deg. Jeg selvfølgelig begynner generator og alt sånn igjen hver eneste gang jeg filmer. I boksen har jeg lagt i en Telia Ung-link, så det er bare å sjekke ut den. Nå skal jeg dra til Kingston, eller for så vidt var jeg i Kingston, men vi later som at jeg fortsatt er før. Vi drar til Kingston. Du filmer bra, det er. Du filmer kjempebra. Alligator, det. Fyre in the back. Hei, hei, hei. Jeg rører ikke setet. Så er det Jakob Slaven her, da. Koselig, det er trygt. Det er 90 grader, det er det. Hvem skal på seg sæla? Welcome to Jamaica. Inne på museene. Det lille rommet her. Betalte de halve lønna for. Hvis det ble tungt, da må du trene. Wow! Vi setter oss i en ulovlig bil, skjønner du. Rastaran. Båten etter at vi har vært en tur i Kingston. Vi dro først til der Bob Marley vokste opp, og det er jo det som kalles ghettoen der. Der var det jo relativt fattig. Men det som jeg synes var koselig var at folk var så vennlige, og de smilte, og barna lekte sammen. Det virket som de gjorde virkelig det beste ut av det de hadde, og hadde hverandre. Vi gjorde opplevelsen mye finere. Trench Town, som det heter, som var et sted med masse små hus, som var engelsk koloni før, og vi fikk vite masse informasjon, så det var veldig spennende, egentlig. Nå så har jeg tenkt å piffe opp rommet litt her, fordi det begynner å bli litt mye sånn, ah, det som er så ekkelt, med sånn her litt rom. Hårstrå og sånn som syns så mye bedre, siden det er så lite plass. Igjen, sorry for generatoren, vi driver og vasker klær. Vi gikk ikke til å gjøre noe annet enn å vaske klær. Jo, og så kjøpte jeg noe godteri, ja. Jeg tenkte vi kunne smake på. Twizzlers, som jeg har sett i sånn masse sånne amerikanske filmer, som føler jeg. Som er sånne røde stenger som de alltid står sånn og har liksom sånn i munnen. Airheads Extreme Bite Rainbow Berry. Jeg vet ikke hva det er. Utrolig smakeløst. Smaker absolutt ingenting. Kanskje litt plastikk. Jordbær og plastikk, det var det. Sånn ser de ut, ja. Ikke surt i hvert fall. Altså, har jeg ikke smaksløk, smakskjertler? Synes det er veldig smakeløst, ja. Skjev vinkel, det får gå. Så det er en bøtte med vann, litt så oppe. Klut. Ukenlig så tar vi jo støvsuger og piffer opp litt. Føles litt mer sånn deilig å bo her, fordi det blir fort veldig rotete når det er såpass lite og lite. Det er ikke lite, altså det her er det de hadde i det der Trench Town, for å si det sånn.
Dette blir nok ikke like satisfying som Carina Thaling sin video, som var fy faen for makeover det rommet der. Apropos Carina Thaling, dere har lyst på masse sånn at jeg klipper håret mitt videoer, men håret mitt vokser ikke så veldig fort, så jeg får ikke laget så veldig ofte. Se på hennes video, for fy søren hvor mye hun klipper. Jeg skal ikke spoile hva som skjer egentlig, nå har jeg kanskje gjort det allerede. Her er vindmaskinen vår, til det vinduet der forresten. Hjemmesnekret og Harry. Og ja, jeg støvsuger senga for hår. Og så fikk vi en kommentar hva den fineste julegaven vi fikk i år var. Det er den her, som vi fikk av Nora. Eller Jakob fikk den tydeligvis av Nora, fordi vi spart litt da på skildpadder og elefanter fra de forskjellige landene her. Jeg skjønner hvorfor folk bruker kosebamser på. Nei, vi bruker egentlig ikke så veldig mye dyne, men noen netter så er det faktisk deilig når det er veldig mye vind. Ok, da skal jeg bare vaske gulvet, så er jeg ferdig med dette rommet her. Åh, jeg svetter igjen, så det er flott. Så vi har kjøpt litt forskjellige ting for å fylle på igjen nå, for det er deilig å ha litt i stedet for å måtte kjøpe og kjøpe og kjøpe når vi ikke har tilgang hele tiden til butikken. Rockjenta! Her er kjøleskapene våre. Her har vi fått fylt opp med litt forskjellige greier. Hør det her. På kjøkkenet som vi har hermetikk og glassbokser, mjølk og frokostblanding og juicer. Da har vi så klart vann, fordi man må jo kjøpe vann her. Supper og nudler og litt sånn forskjellig. Nå skal jeg slappe litt, siden jeg har holdt på. Spise en kiwi med Jakob. Drikke litt av saften, eller? Er det grunt her? Begynner å rope der inne. Jeg er ikke alive. Håper du ikke sier det da. Tror du det er i vannet der nede? Blinker der, tror du det? Hæ? Er den der, eller? Nei, jeg trodde det. Først jeg så det. Du kan godt lyse her og se om de er på min side. Jeg kjenner at dette er litt skummelere enn hva jeg egentlig takler. Jeg er ikke så tøff, jente. Men nå gjør jeg noe litt tøft, synes jeg. Er det søppel? Ja. Oi, det har vært mye plastikk inni. Det er i hvert fall en fisk. Og Jakob må styre og lyse, fordi han synes jeg er dårlig i begge jobbene. Her er det ikke alligator, jeg tror han bare ljuger. Ja. Tror du mer enn søppel? Han tar lyst på denne siden der. Jeg sitter bak Jakob, så jeg er trygg. Men hvis det hadde vært en alligator her, da hadde jeg vært redd. Veldig mye søppel i hvert fall, fy f***. Oi, der! Passer oss for den. Hva er dette? Rygg, sier jeg bare. Kanskje alligator ikke er natter, sånn som jeg trodde. Det er skuffende skreie. For alt vi vet, så kan det jo enda ikke gjøre det natta. Søppel. Skuffende. Da ble det ikke noe alligator på oss i dag, men vi... Eller... Nei. Det ødela hele klimakset på denne videoen her. Nå er vi ferdig en video. Det er på tide å laste opp videoen igjen, og vi har ikke fått simkort. Vi var der i går, og da var det søndag, så da hadde det ikke flere simkort inne. Positiv innstilling. Virker ikke helt sånn, men vi gjør det. Som meg da. Her har jeg fått meg treningstøy. Vi skal prøve oss på å få mobildata på flyplassen som er 3 kilometer unna her. Så jeg og Jakob skal jogge dit. Håper på å få mobildata. Så desperate er vi etter å få laste opp den videoen. Eller jeg da. Og Jakob vil jogge, så det er fint. Det er det verste jeg har gjort. Det er så varmt. Det er smertefullt. Og nå er sannhetens øyeblikk. Er det mulig å få mobildata? Vi har gått frem og tilbake, og vi fant Digicel. Det var en egen butikk ved flyplassen der. Så eller sånn ved Departure, eller mellom Departure Arrival, eller hva det heter. Samme egentlig hvor det var. Vi har fått lastet opp videoen som jeg skulle legge ut. Så den er egentlig bare å se hvis dere ikke har sett den allerede. Her eller her. Nå skal jeg dra inn til bassenget der de andre er. Hallo! Hei, hei! Spark meg rett. Rett hvor? I låret. Skal du slå hjulet ut sånn som jeg kan da? Nå får vi til og med en rødleggersprekk her. Nå hadde jeg tenkt å redigere. Jeg har 7%, og det er feil stikkontakt her. Faktisk her var det litt bra internett, så når det først er bra internett, da skal du selvfølgelig alt gå mot meg. Se på tjenerne mine, de kommer og henter Mac'en min. Og så putter dere den i lader, er det greit? Hvor er vi her da? Vi er i Kingston fortsatt. Og det her er faktisk et veldig bra sted da. Når man betaler for å anker opp, og da får man med det her på kjøpet, en egen bar, et basseng og internett. Det var akkurat på kjøpet. Nei. Good sandwich. Er det favoriten din? Ja.
Ikke ha klippe. Vær så snill. Ikke ha med det. Se der! Det regner. Det regner. Og jeg skal hente Mac'en min. Heidi. Dette har jeg filmet i dag, starten på denne videoen her. Hvis dere ikke har skjønt hvem som er på båten, så skal jeg vise dere nå. Hei, hei. Marius. Nora. Jenny. Men vi står hvor? Jenny. Mamma. Pappa. Bestemor. Bestfar. Meg. Og Jakob. Og Jakob, hvor er han? Jeg har lastet ned to bøker på Storytel. Denne to bøker nå for å prøve meg på lydbøker, for jeg har lest en del fysiske bøker. Jenta i veggen, som handler om... Nå er det veldig mange rundt her. En jødisk-norsk jente som gjemte seg fra nazistene. Og så har jeg også lastet ned Kunsten og forliset, som handler om en som skal reise rundt i Karibien, og båten hans sank da. Ok, jeg tar det. Jeg spør hvordan du er, du må bare si at du er fint, når du ikke er veldig fint, men du bare kan ikke... Ja. I'm so busy today, doing nothing at home. Nå snakker jeg om bøker. Da har du gått tom for ideer da, for å si det sånn, når du snakker om bøker. Her er det så mye mygg, jeg vil ikke ha med dere. Der står skyssen vår. Passer seg for mygg, eller? Myggen er overalt, og den biter, men det går sånn. Hvem er Nå er det litt senere, men jeg glemte å filme avslutning, så jeg må gjøre det nå, ellers blir det alt for bra slutt. Det gidder vi. Jeg håper dere likte videoen her. Gjerne gi den en tommel opp og abonner og trykk på bjella hvis dere ikke har gjort det. For da får dere med akkurat nå her på video. Der er dere gjengen min, og det er... Akkurat nå befinner vi oss i Black River. Her er det veldig store bøler. Det er mye vind nå. Og vi har vært på alligator safari igjen. Jeg og Jakob og Nora, så... I neste vlogg så får dere se om vi skal ha noen alligatorer. Kjent for at det er alligator safari også, så det er ganske stor sjanse for at vi så ser det. Har jeg sett det, så det ser jeg. Hvis dere har noen spørsmål, legg det igjen i kommentarfeltet. Jeg leser, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!